Skal vi gå? Ja. Å, fy fader, jeg kjenner at... Ja, nå. Dette dette er det vi har jobbet for i utallige timer og utallige episoder. Nei, men vent da. Å ja, ok. Jeg har en båt her. Ok. Jeg også hadde en båt et sted en gang. Men den finnes ikke lenger. Jeg lager en ny. Ah. Det var crafting table der. Ja. Ja. Kan noen... Er det ikke flere båter i kista? Nei. Jeg kan lage en til når jeg... Jeg trenger en båt. Gi meg en båt, da. Gi meg en båt du har. Det er første gang vi tar båt sammen, Charlie. Ja! Yay! Hver gang vi har tatt båt, så har det vært en guttetur. Er det tilfellig? Paris? Er det båt? Vi ser ut som de kliner på denne. Ja, vi er ikke Paris. Så romantisk! Oi, nå må du ikke. Sånn. Ok, det er den veien her. Følg den... Nei! Følg på deg! Nei, mistet du båten allerede, Tor? Du krasja i meg, da. Jeg? Ja, du, ja. Sorry! Fy farlig. Fy farlig, Kari. Altså, jeg kjørte foran deg, det var du som krasja i meg. Altså, dette er for Carl bare bedømme. Han får jo replayen. Nei, jeg følte ikke med, da. Vi må etablere noen grunnleggende, altså sånne bilregler. Båtvettregler? Ja, det må jeg ha. Altså, ikke lov med promille bør være høyeste... Ja, det er en prioritet, det synes jeg. Oi, har du lyst til å se noe fett før vi kanskje dør? Ja. Hvordan er det jeg går ut av båten? Hvordan er det jeg plukker opp båten igjen? Du går ut av båten med left shift, hva er det nå? Ja. Se nå. Nå skal jeg hoppe fra kanten og ut i vannet. Nå skal jeg legge båten på vannet før jeg lander inn. Ok. Skjønner du greia? Jeg skjønner. Ja, bare bygge meg et hopp. Ja, nå er jeg spent. Ja. Oi! Fy faen! Yeah! Nå er du den kuleste kitten på striden. Det stemmer. Ja. Nå kan dere bare følge meg. Nå er du lederen. Han som klarer å hoppe i båten, det er han som er lederen i gruppa. Ja. Det var ikke så morsomt, egentlig, jeg tenkte han. Er det ikke opp her, eller hvordan blir det? Dere tar feil vei. Hæ? Ja, nå er det... Dere tar feil vei. Ta begge. Ja, det. For en gang skyld så kan jeg veien. Full circle. Vi var på et Agrabah, vi. Ja, vi var egentlig... Ok, det er egentlig den her veien. Hvem kan klandre oss for det? Agrabah, det blir et uløst mysterium helt frem til eventuelt. Eller er det sånne greier i vannet som ødelegger båten? Ja, ok. Ok. Sånn er det gikk ut av båten igjen da. Shift. Ok, ser vi tårnet? Og hvordan, ja. Eller villagen? Det er her borte. Vet du hvor det er? Her rota jeg rundt en sted. Har du rota her? Jo, det er over vannet. Ja. Her hadde jeg sånn super view-distance i sted, men det er ikke noe. Alla ser. Nå marsjerer vi mot vår destinasjon. Skal du sette... Øy, Carl. Ja? Sett på noe sånn kul, episk musikk, da. Ja, er du gæren. Åh! Den var fet. Ja. Hør på den, da. Jeg digger den delen her. Jeg digger den delen som kommer akkurat nå. Ja. Det er her, Slotte. Jeg bare koser meg. Du bare koser deg, ja. Jeg tror den villagen her er utdødd. Er den utdødd? Ja, det er noen folk her. Ja. Ser du oss, Charlie? Ser du oss? Ja. Det er for så vidt videre bort her. Nei, det er nede her. Nei. Det er nede til hørt her. Nei. Jo, vi har markert det.
Nei, dette her var bare tårn vi lagde. Det ikke noe høl her. Jo, her. Liten vei ned her. Åja, ah, da er det den andre veien. Kanskje, men det er den beste veien i hvert fall. Nei. Åh. Oh. Ok, da. Fy faen, ass. Nå er jeg dritspent. Jeg er redd det. Ja, vi må være veldig smarte i begynnelsen, fordi ellers så blir vi dyttet ut. En må bygge, og ok, nå plukker jeg opp. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, så jeg får bare... Skal vi si... Ok, forklar Karius hva han kan forvente seg å se, da. Karius? Øde landskap fullt av Enderman. Ja. Og... Ja, men sånn hva vi skal gjøre, altså, altså tingene, det er noen tårn som må ødelegges. Ja, det er men hva, på, hva skal, du må snakke litt da, hva vi skal gjøre. Vet du, nå skjedde det noe veldig dumt, så nå gikk den ene pølen opp i lufta. Og det betyr at den bare blitt borte. Han blitt borte? Fordi en eller annen sto foran, tror jeg. Der fikk noen det kan ha vært meg. Det, nei, her ligger den. Nei, det er bra. Se inventoryen deres som nå ligger der. Er den ikke der? Ikke heller. Jo, det var antiklimaks. Ja, men oh kanskje den ligger God. Oppe. Kanskje den ligger oppe på bakken? Ja, da må vi grave opp i så fall. Ja, men kanskje... Nei, jeg bare går opp. Vent da! Nei. Ja! Ah. Ah, hva skjer? Åh, oh, det er silverfish! Ja, jeg tar det med henne, ja. Oi, shit! Nei, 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 nei! Det er mange av de! Ah! Sånn. Shit, ass. Jesus. Jeg får se på toppen, da. God. Jeg går på se på toppen. Ja. For den gikk liksom opp, rett opp, så jeg lurer på om den sikkert ligger liksom midt i en dungeon eller noe. Jeg håper ikke den ligger inn i en hule, da. Nei. Fucking hell, nå tok jeg med Blazeroden heldigvis. Ja, da kunne du ikke lagde... Det var nesten bra jeg ikke lagde potions da, for da hadde vi ikke hatt flere Blazerods. Var det min skyld, hva? Jeg vet ikke hvem sin skyld var det. Skal vi bare ikke... Oi. Legge skyld på noen? Ja. Ah, oi, ah, shit! Slutt, Tord! Ikke ødelegg blokker! Ah! Ah! Det er morsomt å se dere. Jeg kan ikke se ah! Her oppe. Hvem er det som driver og ødelegger blokker? Det er ikke jeg. For de slutter jo ikke å komme, de her. Filmer du, Marius? Nei. Unnskyld, jeg mener Karius og Marcus. Jeg kan ikke se noe pøl. I do not. Fuck, altså. Den bare blir borte, liksom. Men det blir natt, så det kan jo komme Endermans her ute på planen. Skal vi satse på at vi tar en Enderman her ute, da? Vi får nesten gjøre det. Herregud, for noe drittspill! Ja. Men Tord, var det i nærheten her du hadde sett en mineshaft? Ok, nå kommer en creepers og greier. Nå, du er veldig... Det er sånn du prøver liksom å hinte til at... Altså, hvis en fyr aldri har kjøpt narkotika før, da. Så er det sånn... Åh, ja, ok, nå tar jeg nesten. Ja. Jeg hadde dette ut der. Ikke dø, på en måte. Der var det et åpent rom. Og ikke mist veien. Nå driver jeg og ser i... Bygger... Ser i Stronghold om det er noe enderpøls her. Jeg har forsøkt godt igjen. Det vil si det er ikke så smart, for jeg kommer til å miste veien. Der er det en labyrint. Jeg klarte ikke å finne til veien tilbake, så da jeg måtte lage en egen vei ut. Jeg hører en slime. Slime? Mm. En slimeball. Oi, der er den. Ah, jeg drept den. Så blir det sånne små. Shit, ass. Jeg tenkte liksom at... Carly? Ja? Carlotte? Ja? Bare spør i vei. Hva er det du lurer på? Den mineshaften du... Det var... Du så ned i bakken eller noe sånt? At det var en mineshaft her et sted? Jeg kan ikke huske så langt tilbake, ass. Ja, ok. Beklager. No matter. Oi, oh, wow! Oi, sånn. Det var meg. Kaboom! Oh, damn. Jeg lyser opp litt her. Nå er selvfølgelig jeg slutt. Ah! Gått meg bort fra portalen. Det gjør jeg, ja. Det er så mye mobs i en plane. Kom sammen med meg. Er det ikke? Her er det lava, alle sammen. Ja.
Ser noen noen kyllinger, så ta de. Men vi ser etter Enderman, ikke sant? Ja, egentlig. Ja, hva måtte si hva han ser etter? Kylling. Nei, vi ser ikke etter noe annet. Vi ser ikke etter noe annet. Oi, her er det også. Her er en Enderman, her er en Enderman. Fatt hun. Ja, blir dette øyeblikket. Nei! Nei, nei, nei! Svarte svingende! Hadde den ikke noe? Ja, men... Fast da, Marius. Ja, jeg har lite liv, jeg, så jeg må bare komme og hikk. Det er et skeleton som driver og skryter på den. Tor, oh, shit. Vent da. Nå er jeg også her ute. Faen! Jeg må komme Anne. Ned. Jeg... Ha det, Anne. Perfect timing. Hvor er det nå? Måtte... Jeg? Anne skal ut. Tort. Faen, ta de skjeletten, ass. Jeg vet. Hva er det da? Hater de? Jeg hater dem mer enn deg. Gjør du det? Jeg hater dem mer enn deg. Skal vi vedde? For, Oh, jeg ser en Enderman, Enderman. Ha det, Anne. Hjelp! Nå må ikke dere ikke dø nå, ass. Nei, jeg har bare 4 hjerter igjen, men får jeg ikke heala når jeg ikke er i huset? Du må spise... Tord, du ser Enderman som er rett foran deg, ikke sant? Ja, spise hva? Spis mat. I take care of him. Take kan dette bli øyeblikket? Det kan jeg redde dagen? Følg med. Han ble borte. Der er han. Han er på meg, Charlotte. Han. Ikke løp fra han. Var det ikke noe? Nei. Ah. Hva skjer med at Minecraft glitcher den portalen, da? Det var teit. Men det kan jo være at det var jeg som ødela. Det kan jo være det. Det kan jo være at det var jeg som ødela da, når den glitchet. Mulig. Det kan være begge deler. Det kan være at jeg forårsaket en glitch, så da er det på en måte min feil. Ja, det er for så vidt sant, Stor. Da får bare jeg logge meg ut, jeg tror jeg. Altså, uansett så er det måneder. Hopp i lavaen, du. Jeg tror det er det beste. Ja. Jeg tror det er det beste å gjøre. Hva er det du bygger, Charlotte? Det er en annen måte å ta Ender Hands på. Fordi de kommer ikke over... Nei. De kommer ikke frem når det er over 2 lukker. Zombie der, ja. Er det zombie her også nå? Ja, men. Gud. Oh shit, det er plutselig 3... Oi, sorry. Det er plutselig veldig mange rundt meg. Ja, de har sånn der call. Så de tilkaller andre zombier. Er det det? Det spawner rett ved siden av! Oh my god! Jeg er forsiktig. Jeg kommer igjen til. Ja, de der små der. Vet du hva, jeg ser at det er et sånt lavahull her, så jeg bare tar så vanner ned det. For det! Det er jo kjempefint med litt lava, ikke det? Nå kommer zombie bak deg, Carl! Oi! Pass deg! 2 stykker til og med. 2 stykk. Jeg står og holder litt utkikk her. Jeg har ganske god view distance oppi treet her. Ja, det er bra. Så ser jeg ser de der stakene, de der greiene som vi har laget, som vi har hentet Enderman fra tidligere. Det er nice. Det er skikkelig fight. Slutt! Ok, kanskje det er lurt å fjerne den lava. Ja, det spawner zombie rett foran trynet på meg. Nå skjønner jeg hva Bjørn snakker om. Oh, fuck, ja. Det spawner jo, ja. Zombie oppi fela. Vi har kommet på sånne steder hvor det spawner monster med en gang. Nei, seriøst, fikk vi ikke enda på noe, eller? Du kan ikke være ute i dagen. Du skal ikke være ute om dagen. Stå sånn. Carl, stå der du sto. Hæ? Dette er, for å si det sånn. Dette er posteren. Har du poster-pose? Ja, nå står vi i en sånn fin... Dette er plakaten. Kinoplakaten. Og så kan det stå, oppe i skyen her kan det stå Minecraft Hardcore Motherfuckers. Tror du Alf Røysen noen ganger hadde sex? Hei, der er en nærme. Er det? Rett under deg. Han kommer opp til deg. Opp til meg? Ja. Oi, der ser jeg det står en annen.
Kom, er på vei opp til deg. Opp veien, liksom? Jeg tror jeg bare løper bort dit, bygger meg en kjapp liten påla. Jeg ser en enderman der borte, men han er for langt unna. I take him da, out. Hvis du tar han andre, så kan jeg ta han som er langt unna. Har dere oversikt over hvor alle er nå? Jeg er ved gangen til den ned til... For nå er vi snart klare for... Jeg har gått litt langt, jeg er på vei tilbake nå. Ok. Jeg er litt redd. Jeg er alene midt i ørkenen. Okay. Nå tror jeg Perla kommer, Karl. Kommer Perla. Nå tror jeg han kommer. Vent da. Nå kommer han. Nå kommer Perla. Nå kommer han, Karl. Jeg kjører på meg. Nå kommer han. Nå kommer han! Gjorde det? Nei, han kommer snart. I can feel it on my bones. Nei, så han forsvant. Der er han. Jeg ser den. Og en zombie er her. Heks! Seriøst, altså. Hva skjer? Nei, jeg bare skulle si fra. Jeg fikk ikke noen respons, så... Ah, enderpøl! Woohoo! Kan jeg få den? Nei, tror ikke jeg. Ok. Guys, we're back on! Back to the place where we die. Hvem skal... grave bro til hovedplattformen? Bygge bro. Ja. Jeg har 14 blokker, så kanskje... Jeg har jo Infinity Boost, så jeg kan skyte, kanskje. Ja. Men jeg kan sikkert gjøre det, men hva er det jeg må gjøre for det? Jeg slenger noen blokker over til meg, skal jeg gjøre det. Skal jeg... Skal jeg bare ta så putte? Nå må ingen gå foran meg. Jeg har en ekstra... Portalen er åpen! Oh! Portalen er åpen for svarte svingene. Ok, takk, det holder. Ikke hopp inn ennå. Dette er så moro! Dette er øyeblikket vi alle har ventet på. Vi må bare skyte som pakker, ikke treffe hverandre. Og treffe... Jeg bare begynner å bygge med en gang vi kommer ut. Ja, det må du... Og så når vi har ferdig bru, så tar vi på pumpkin. Da må alle ta på seg pumpkins, ja. Hæ? Skal vi ikke ta på oss pumpkins? Blablabla? Nei, det kan være litt skummelt, fordi du må se dagen. Nei, du må se hvor du går hen. Ja. Å nei, jeg har tatt ned! Oh my god!